Kaffepraten i samarbeid med NTE, alltid i nærheten med strøm, telekom og elektrikertjenester. Snåsavann, ren natur. Trønderdata, vi hjelper deg med alle typer dataproblem. Og Snåsa kommune. I dag er vi i kaffepraten her på Scandic Nidelven. Gjesten min er Rita Ottervik, Trondheims ordfører i 20 år, som nå sier at nok er nok. Rita Ottervik, hjertelig velkommen hit til oss i Kaffepraten på Trønder TV. Takk for det. Du er jo, altså, du er egentlig hitraværing, du er fra Kvenværet på Hitra, men det er vel få som assosierer deg sånn direkte med Hitra. Du har også vært i bystyret i Trondheim siden 1999. Du har vært ordfører siden 2003. Og allerede for 10 år siden så feiret de at du var den lengstsittende ordføreren i Trondheim. Det betyr at nå har du doblet det 10-året du har vært ordfører i 20 år. Du har jobbet med politikk hele ditt liv. Du har vært generalsekretær i AUF i 4 år. Du har vært politisk rådgiver for daværende statsminister Torbjørn Jagland. Du har hatt en kort tur innom fylkestinget i Sør-Trøndelag også. Men nå er nok, forstår jeg. Hvorfor det? Jeg hadde jo ikke tenkt at det skulle bli 20 år. Når jeg startet på, så hadde jeg et håp om at det kanskje ble 8. Det var egentlig planen. Men så har det nå blitt slik etter hvert. Og nå kjenner jeg veldig på ønsket om først og fremst å ha mer kontroll på helg og kveldstid. For jeg har jo nedprioritert både hobbyer og familie og det jeg har lyst til å gjøre utenfor jobb, for å kunne være i den spennende rollen som ordfører er. Da. Mm. Så jeg er jo ikke lei av å være ordfører, men jeg har veldig lyst til å ha et litt annet liv med fritid og litt mer ferie og den type normale ting som folk har. Mm. Hva preger sånn normal arbeidsuke til en ordfører i Trondheim? Hvordan kan den se ut sånn? Den ser jo fort ut på den måten at du må på jobb tidlig. Jeg er jo en av dem som er først på jobb, en plass mellom ja, 7:15 og 7:30 som oftest. Og så er det mye møter, mye representasjon og mye ettermiddags- og helgearbeid. Så uka den kan ofte bestå av at kanskje det blir en ettermiddag du har fri, så er du på jobb hver kveld og gjerne noe helga. Mm. Så det er jo den snuen der jeg har lyst til å fortsette å ha mye å gjøre. Mm. Men litt mer makt over å kunne gå på kino, eller gå på en konsert, eller reise bort hvis jeg vil det. Mm. Altså det er jo helt sikkert, i hvert fall er det sånn til meg at hvis jeg prøver å huske på hva jeg gjorde for 20 år siden, så kan jeg jo tenke som så at da var jeg det og det. Eller da jobber jeg der eller der, også, men det er jo veldig vanskelig å greie å komme på så mange år tilbake. Men hvis vi allikevel prøver da, å se over denne tidsperioden som du har jobbet med smått og stort i byen, hva tenker du tilbake på som det som du er aller mest fornøyd med? Mm. Jeg husker jo den første seieren, sånn at du føler på en måte det som kanskje er det som sitter sterkest i kroppen, når vi fikk det full barnehagedekning som første storby. For jeg var selv i en situasjon at jeg ikke hadde barnehageplass, fikk beskjed om at du får kanskje det når barnet ditt er 3 år eller gamlere. Mm. Og den panikken du får da, for hva du skal gjøre. Så det sitter på en måte som en sånn personlig følelse av seier. Men det som jeg tror kanskje har påvirket byen og byutviklingen og Trondheimsregionen mest, det er at vi fikk i gang miljøpakken med store investeringer både i busser, veier, kollektiv, gang, sykkeltiltak, for å få hverdagen til folk til å fungere bedre
i en storbyregion der folk må komme seg kjapt på jobb og tilbake og til en god og miljøvennlig måte. Mm. Men hvis du da tenker motsatt da, av det at du er aller mest fornøyd med de tingene du nå nevnte, og så er det helt sikkert mange nyanser her da. Mm. Men hvis du tenker motsatt da, hva er det som du vil tenke ettertid at der skulle jeg ha kommet lenger, der skulle vi ha kommet lenger, det er jo neppe noe envannsjover her. Mm. Nei, det kan være flere ting, men innenfor bo- og aktivitetstilbudene i Trondheim så har vi slett det i mange, mange år med både tilgang på kvalifiserte folk, med organisering og sannsynligvis også for lite penger. Mm. Og vi har holdt på og vetat mange ting, men har ikke kommet noe videre. Mm. Så der burde vi ha tatt et hardere grep, og jeg tror kanskje at vi har klart det bedre og stått i det med å ha en annen styringsform. For det er krevende for en organisasjon som er styrt administrativt når du må gjøre ganske tøffe grep, ikke minst i forhold til omorganisering og mange ansatte blir berørt. Så det er et område som jeg skulle ønske jeg hadde kunne skutt klokka tilbake og startet litt på nytt. Hva tenker du da med en annen styringsform? Hvis vi har hatt parlamentarisme, så har du hatt mye tydeligere ansvarsfordeling og større muligheter til å kunne gjort større grep, større endringer. Mm. Fordi at du vil møte motstand når du omorganiserer noe i en kommune, så møter du motstand, og det tar tid. Mm. Og et parlamentarisk styringssystem mener jeg er mer handlekraftig, fordi at du vil ha politisk ryggdekning i en sånn styringsform, for å kunne gjøre ganske omfattende endringer. Da. Mm. Men så er det ikke en enkel oppgave, så jeg har respekt for det også, men nå ser det ut som at det er virkelig på bedringens vei, og det er jeg glad for. Men det er vel det også på det herre området, hvis du... Nå skal vi skal ikke se veldig mye fremover i det intervjuet her, for det skal være litt sånn tilbakeskuende, men det er vel også på herre med eldreomsorg, altså den her enorme endringen vi får i samfunnet som følge av eldrebølgen, at såkalt eldrebølgen, da, at de største utfordringene er. Mm. Absolutt, det er jeg helt enig i, og det er jeg glad for at vi har gjort i Trondheim, da. Det at vi har bygd ut mye institusjonsplasser i løpet av de årene. Vi har faset ut gamle, dårlige bygg, bygd opp mye nytt, så vi har faktisk flere sykehjemsplasser i forhold til antall over 80 år enn noen av de øvrige storbyene. Mm. Så vi er bedre rustet enn andre, men så er det jo den tilgangen på helsepersonell, ja, som er den store hodepinnen til hele landet, og den er hodepinnen her også. Mm. Så nå jobbes det ganske godt med å se på forsøk på hvordan vi kan organisere det på en annen måte, hvordan vi kan legge til rette for å være enda mer attraktive arbeidsgiver, og ikke minst å se på arbeidsdelinger. For noen år tilbake så ansatte vi folk som var ufaglært, men som kunne ha bakgrunn for eksempel i serviceyrket, til å gjøre viktige jobber i et sykehjem, men som du ikke må ha helsekompetanse for å gjøre. Mm. Legg til rette for måltid, renhold og alt som er for å skape god stemning på et sykehjem, sånn at de som har helsefaglig utdanning kan gjøre mer helsefaglig rettet. Mm. Det har vi gode erfaringer med, og vi tror vi må gjøre enda mer sånn. Men der er det gjort mye, så vi er godt rustet til å kunne møte denne bølgen av utfordringer som kommer. Mm. Men det blir tøffe oppgaver, og knapphet på arbeidsfolk tror jeg blir den største hodepinnen til dem som skal komme etter meg. Men jeg hører jo nå, Rita, at du er jo fortsatt veldig engasjert om det som, og det som må gjøres nå og sånn. Altså, hvordan tror du det blir å sette på liksom det borte i sofakroken og skal se på 71 grader nord når det er bystyremøte i Trondheim da? Ja, jeg skal i hvert fall ikke sette og se på bystyremøte. Det skal jeg ikke gjøre. Men klart, det kribler jo når du ser ting som du har lyst til å gjøre noe med. Men det kommer ikke å forsvinne fra jordens overflate fordi man slutter som ordfører. Jeg kommer nok til å engasjere meg i forskjellige ting fortsatt. Men du, hvis vi skal fortsette med det nå, vi snakket om det du er mest fornøyd med, og det du er, på en måte ser at du skulle gjerne komme lenger på, da. Hvis du, greier du å se noe om, hva er det som har skuffet meg, som har vært det vanskeligste håndtert på de 20 årene? Det er ikke noe tvil om at det er Kystad-saken og uroa rundt det, og
Uten å gå djupt inn i det, så var det jo folk i mitt eget parti som hadde handlet på både uetisk og uriktig måte, som ble politianmeldt og etterforsket og i det hele tatt. Det var krevende periode, fordi at det skapte så mye uro også innad i eget parti. Og en var nødt til å gjøre, på en måte, prøve å gjøre det rette. Det var det som var hovedfokuset. Så det nok den vanskeligste sånn sett, sånn krevende. Men det har jo vært mange krevende perioder, fordi at vi har jo hatt både finanskrise, og vi har hatt covid, og det har vært mange sånne større ting som hele landet har stått i. Det har jo vært krevende, men der er det jo på en måte et større lag som håndterer utfordringene, og administrasjon og politikere ofte står sammen når det er sånne type kriser. Så det er nok når du får uro i hjemmebanen din, at det er vanskeligst. Ja, og det handler om mennesker og venner og lange relasjoner. Det handler om folk. Folk som du kjenner, og folk som du har respekt for, og som du kanskje da mister respekt for, ikke sant? Og du skal sørge for at du alltid husker på at det er befolkningen i Trondheim som er verdt det. Det er dem du skal stå opp for, ikke noen annen. Greier du å tenke på noe som har vært sånn komisk, artig? Det måtte jo ha vært utallige situasjoner. Mine sånne historier handler veldig mye om at jeg trodde jeg skulle en plass, og så visste det seg at når jeg kom inn, så var jeg en helt annen plass, og den panikken du føler på da. Det er mye, altså, i løpet av 20 år så måtte det ha vært mye rart. Ja, mye komisk, så i hvert fall en del opplevelser som er spesielle. Vi hadde jo her i byen besøk av Casey-par av Japan for noen år tilbake. Og de er jo ikke akkurat i nærkontakt med sitt eget folk og vant til det, men når de kom hit så har jo vi andre måter å se det på. Og jeg husker spesielt vi skulle gå fra Nidarosdomen og ned Munkegata, så var det franskgjerde på begge sider, og folk skulle liksom stå i god avstand til det keiserparet, så skulle de gå på en måte midt i gata. Men det gikk over, for å si det sånn. Keiseren gikk inn mot ene siden av gata, og keiseren gikk til den andre. Og det som var komisk da, det var også å se sikkerhetspolitiet og sikkerhetsvaktene deres. De fikk panikk, for de aldri opplevde det. De har aldri opplevd at keiserparet har gått inn mot en folkemengde og snakket med vanlige folk. Så det var en opplevelse, altså den panikk, altså de fjesene på de folkene, det var en kostelig opplevelse. Ja. Du, når du ser tilbake 24 år i kommunestyret, 20 år av dem som ordfører, hvordan har politikken endret seg på dette året? Det kanskje mest alvorlige trekket er jo all hets og hat og kommentarer som særlig går utover unge mennesker, men også mennesker med minoritetsbakgrunn. Det debattklimaet som har kommet i sosiale medier, men også ellers, som gjør at mange kvier seg, trekker seg, ikke vil være med, det er et alvorlig skremmeskudd for demokratiet. Det betyr at det blir bare de mest garva og harhuda som blir med videre. Og du får færre fra yngre garde og kanskje fra minoritetsbakgrunnen som blir med i politikken. Det er den store, store forskjellen. Så har politikken blitt mer byråkratisert, synes jeg da. Det bekymrer meg også at du flytter mer makt over til på en måte en form for teknokrati. Hvor det er ekspertene som på en måte skal finne hva som er rett og galt. Det er klart vi må ha gode råd som politikere, faglige råd, men det er jo samfunnsavveininger vi skal gjøre som politikere. Vi skal ikke være eksperter, men vi skal avveie ulike fordeler og ulemper for befolkningen. Og den rollen blir mer og mer innskrenket, og den er jeg faktisk bekymret for, at vi ikke har klart å håndtere godt nok som politikere og satt opp på en måte stolper for det. Til det første du sier, opplever du at mange i det beslutningssystemet i kommunen rett og slett blir utsatt for denne type hets på nettet
og at kommentarfeltene i aviser og så videre fylles opp. Det er en situasjon også i Trondheim. Ja, det er det. Så tror jeg nok at det er enkeltpersoner som får det mer enn alle. Mm. Og du sier da særlig unge og folk med unge med innvandrerbakgrunn og folk som er i media. Altså som er synlig. Jeg er jo glad for at vi har systemer rundt som prøver å støtte opp rundt, og politiet er også veldig på nå, heldigvis. Men det er et stort samfunnsproblem, tenker jeg. Opplever du det selv? Ja, det gjør jeg. Fra tid til annen så er det noe som også går langt utover det med hets, egentlig. Så det kan virke skremmende første gangen, så må du på en måte innstille deg på at sånn er det. Og så vet jeg jo også at ledere i offentlige etater blir utsatt for det samme. Folk som trekker for gardinene fordi de føler at folk står på gata og kikker inn til dem. Det kan være ubehagelig besøk på døra di hjem. Det kan være også da, via sosiale medier i tillegg, men også direkte. Og vi vet jo også fra andre byer at folk har trekt seg fra politikken fordi at ungene deres har blitt så utsatt for hets og mobbing på skolen. Så det er en utfordring for demokratiet at vi har en sånn samtaleform iblant noen som gjør at det blir slik. Og det her føler du har endret seg klart i løpet av dere 20 år? Ja, det har endret seg veldig. Så respekten for de som tar på en måte økt i demokratiets navn er fallende? Jeg tror respekten hos folk flest er høy, men så har det blitt mer legitimt og eller lettere. For dem som vil hetse eller som sier ting, de sier ikke bare til en kompis, de går rett på den det gjelder. Og det har sine konsekvenser. Du er alvorlig bakteppet det der. Rita, jeg vet helt sikkert, så du behøver ikke å bestride, at du både i 2005 og 2009 etter stortingsvalgene i de to valgene var høyaktuell for sceneskiftet fra lokalpolitikken til rikspolitikken. Men der har du ikke, det har du ikke villet. Nei, jeg var jo innom den nasjonale scenen gjennom både AUF og på statsministerens kontor, så jeg vet jo litt om hva det er. Og så har jeg vært i en situasjon der jeg har trivdes veldig godt med å være i Trondheim. Så jeg har sagt litt på fleip at ja, det er greit, hvis regjeringskvartalet flytter til Trondheim, så skal jeg vurdere det. Men jeg har hatt et ønske om å være hjemme. Det handler jo om å bruke tid sammen med familien nå, og ikke pendle, for det er slit på. Og så er jeg fryktelig glad i lokalpolitikk, jeg må innrømme det. Det å være nede i folk og nede i problemstillingene, og se at det er kort vei fra du vedtar noe i bystyret en torsdag, til det blir en realitet, det liker jeg godt. Det å flytte komma og tre ord i et dokument på Stortinget, er ikke det som frister allermest, det å se på en måte rask resultat. Det blir jo resultat av stortingsvedtak og av regjeringsjobber, men du er mye mer konkret på, og det tar kortere tid i kommunepolitikken. Men du er litt beskjeden når du snakker om deg selv som stortingsrepresentant. Du har jo hatt muligheten til å ha blitt statsråd i løpet av alle her årene hvis du har villet. Men du har jo ikke villet. Nei, jeg har ønsket å være i lokalpolitikken og synes det har vært veldig artig. Ja. Det er fantastisk artig med kommunepolitikk. Og det, jeg har stor respekt for at du sier det. Jeg tuklet litt i faget selv også, men det er vel, jeg opplever jo at jeg møter mange på min vei da, som sier at lokalpolitikken etter hvert har vært i bare store dokumenthauger og planer og veldig, altså den også har blitt veldig sånn lite konkret da, men du opplever det meningsfylt å jobbe i bystyret i Trondheim. Ja, så jeg er jo kjempeheldig, for jeg kan jo bruke hele dagen min på kommunepolitikken, mens kommunestyrerepresentanter har jo to møter i måneden,
og kan kanskje føle mer avstand til det. Mm. For vi som sitter i formannskap, og ikke minst det som har vært så heldig å få være ordfører, jo mye tettere på mange saker. Mm. Og du har muligheten til å gjøre en forskjell, ikke bare i forhold til kommunens virksomhet og drift som kjempeviktig, men du kan jo kjempe også for saker for byen din. Jobbe med å få til et landsdelslag i Trøndelag har jo vært veldig meningsfylt også. Mm. Sånn at Trøndelag skal stå sterkere også nasjonalt og internasjonalt. Mm. Så dermed så blir det jo ekstra meningsfylt for meg å kunne være med på den, for eksempel matsatsingen vi har hatt i Trøndelag. Mm. Jeg har vært med helt fra vi startet opp om tanken om Kosmorama Filmfestival i Trondheim, ikke sant, og fått være med på den prosessen. Så det mange ting som du jobber med som ikke bare ren kommunale saker, mm. som veldig, veldig givende også å jobbe med. Og det blir jo også på en måte litt rikspolitikk på noe av det, fordi at du jobber for saker som du trenger gjennomslag for. Du må ha gjennomslag på nasjonalt nivå. Ja. Jeg forstår jo det at nå er nok nok, så nå skal du slutte, men du er jo en ung kvinne, og særlig for en som har jobbet med pensjonsreform, så er du ikke, det er jo lenge til du skal pensjonere deg. Hva skal du gjøre nå? Nei, jeg har ikke noen konkrete planer. Jeg er jo i aktivitet ut oktober mest da, så det er stund til, men nå står jeg foran en periode her nå fremover hvor jeg skal begynne å forske litt mer på hva jeg skal gjøre etterpå. Har du kommet dit nå hen at du liksom kjenner at motivasjonen daler litt, at det er i hvert fall sånn når jeg skal skifte jobb, at det liksom på, du tenker at nå skal jeg må bare stå på helt ut, men når det nærmer seg sånn, så er det jo, høvet virker jo litt sånn at du tenker at det der orsker jeg ikke å gå inn i, for det skal jo slutt. Det har gått veldig bra egentlig helt til noe siste, så nå har jeg begynt liksom å ta, det kommer noen sånne tanker inn om at herre orker ikke jeg å bruke mye tid på. Men det er så mye spennende, og det er så mye altså ting som jeg må skynde meg å gjøre ferdig. Mm. Så har jeg mer enn nok å bruke tida på fremover, men så tror jeg jo etter valget, så tenker jeg at det blir litt sånn, nå skal jeg rydde opp periode. Ja, for det er jo, går jo drøy måned fra... Nei, det er valg i starten på september, og vi har konstituering i slutten av oktober. Ja, så vi skal jo ha et bystyremøte også etter valget, og store saker, og en god del formannskap og bygningsråd, så får tida til å gå. Ja. Men du, Rita, du har jo beskrevet en arbeidshverdag som er lang og preget av mye av kvelder og helger og sånne ting, men liksom, når du har hatt fri, hva er det du skal gjøre mer av nå da, når du får mer fri? Hva er det som gir deg energien? Det er å ha mer tid sammen med familien min, med nevøene i Vesa, ha tida til å invitere sønnen min på middag oftere, besøk far min på Hitra, ferra litt mer på ferie. Mm. Jeg har jo tatt så veldig mye sammenhengende ferie, særlig senere årene etter pandemien. Mm. Så det er nok litt forskjellige som skal brukes tid på, og så har jeg en stor plan om å få gjort litt utomhus hjem, for der har det grunnet. Mm. Så det er mange ting som jeg liker å gjøre, som jeg har hatt alt for lite tid til. Rita Ottervik, tusen takk for at du tok deg tid til å komme og drikke kaffe med oss her på Kaffepraten på Trønder TV. Takk for invitasjonen og takk for kaffen. Kaffepraten i samarbeid med NTE, alltid i nærheten med strøm, telekom og elektrikertjenester. Snåsavann, ren natur. Trønderdata, vi hjelper deg med alle typer dataproblem. Og Snåsa kommune.